I've been down and low. I've seen you drowning for years. Hei, hjertelig velkommen til videoblogg nummer 6. I dag så skal vi ta for oss vår eneste soul-ballade på skiva. Den heter Keep Moving On. Keep Moving On var en låt som jeg begynte på egentlig i en periode hvor jeg var litt nede. Ting var litt kjipt. Og så hørte jeg en låt på radioen av Norah Jones, den som heter Moving On, eller noe sånt. Og så var det liksom svaret på det jeg drev og grublet på så hardt. De gangene man møter motgang i livet, og man egentlig finner ut at det er bare du som kan hjelpe deg selv. Det var det som satte i gang den låten. Så jobbet vi videre. Jeg visste det til Ida, hun andre Ida. Og så jobbet vi videre med den, og så har den blitt til akkurat det som jeg ønsket at den låten skulle beskrive og uttrykke. Så fornøyd med den. Hvis ikke jeg husker helt feil, så den startet vel mer som en pianolåt. Jeg tror du hadde den ideen skrevet på piano. Det kan gå til. Men den oppgangen der, det er jo stjælt fra The Band, selvfølgelig. Litt stjæling er lov. Ja. Kan du si genierne de stjæler, og nei. Låner. Nei, hva som er ordtaket? Gode musikere har låner, genierne de stjæler. Ja. Genius! Hva skjer på lørdag da? Ser du der? Oh yeah. Nå virker det litt feil, for proporsjonene er at vi er større enn scenen. Men scenen er egentlig veldig mye større enn oss. Og på lørdag klokka 12:30, så spiller vi på Bukta-festivalen. Bukta for alle. Yeah. Det er gratis. Og fri aldersgrense. Og fri alder, ja. Blir det bra? Ja. Yes. Oh my lord. Og det var måten da. Yeah. When my